når vi mottar en gave og gleder oss over det, så ønsker vi ofte å dele den gleden med andre mennesker, og ikke bare det. Ofte vil vi også dele selve gaven vi har fått. For eksempel hvis vi får en sjokolade. Noen ganger spiser vi den helt alene, men andre ganger hvis vi er sammen med andre mennesker, så ønsker vi kanskje å dele den med alle som er til stede, for at alle skal få lov til å få del i den samme gleden som vi har fått ved å få en gave. Og slik er det også med troen. Den er en gave fra Gud, og den gaven er best egentlig når den deles. For den gleden vi har i Gud, den gleden vi har i Jesus Kristus, over at våre navn er skrevet i himmelens rike, i Guds hender, at vi får komme til himmelen, at vi får den hellige ånds gaver til å leve våre liv her på jorden. Alt dette er en enorm glede, og den blir enda større når vi deler det med andre. Ikke nok med det, Jesus har også gitt oss en befaling, misjonsbefalingen, og han sier at vi skal gå ut og fortelle alle folkeslag om ham, i det vi døper dem i Faderens og Sønns og den hellige ånds navn. Så det er en oppgave vi har fått som kirke og som enkeltmennesker, å fortelle om Jesus. Troen vår er både en gave og en oppgave.